høye doseringa høyt på profil. Så du legger deg høyt i doseringa med en gang? Ja. Ja, det er på grunn av folk som skyter pinka om det nummer. Og jente, hvorfor har datter på veien når det er nå? Det er vel datter som drømt. Oi, oi, oi! Så slipper de første øyeball. Fire staver opp med dette jenta her. Bra og ordentlig moro. Men de får ikke helt ordentlig fart på nummeren. Det er litt for mye brems, jenter. Her må dere kasse med. Men de har grønnlampa, og grønnlampa går all opp, og grønnlampa går all opp. Men de setter hvert ord for nå, og der er grønnlampa i gang, og giver seg den over første huske de kan det. Oi, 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 nå blir det så her oppe med Ola Bill i løypa, og giver seg over bakken. Oh,
andre nøtter, det bare ligger der. Det var litt stil, og da det falter, og jeg går på meg. Og hva er for at du på vei nedover?